Ja, hvordan har timen vært hittil? Timen har vært rå den. Nå er jeg ferdig med siste foredrag for I dag. God morgen alle sammen, og velkommen til en nok en gang videoblogg her på min kanal. I dag så det onsdag for meg, så jeg skal nå dra ned til House of Nerds. Nå har jeg litt problem med å uttale litt ord, og litt ting og tang. Nå må jeg bare først finne nøkkelen mine, så jeg beklager for det. Så da får vi bare gå, så tenker jeg at jeg bare står på min iPod. Klokken jo 7:30, så det blir bra. Nå skal du på Rema først? Jeg skal på Rema. Ja, men da ses vi inne da. Yes, det gjør vi! Og da vi fremme på House of Nerds, dag 3 på YouTube-skolen. Så dette blir veldig, veldig spennende. Skal bare se hvordan bilen kjører. Jeg fikk med meg hvordan var den, eller hun. Men hun ble litt usikker. Får vi gå inn, og så får vi se hvor mange som har kommet. Yes! Vi har kommet oss inn, og her kommer noen folk, men det kommer flere senere. Så nå tenkte jeg bare å vise dere litt klasserom. Her har vi en av de store klasserommene. Jeg vet ikke om du ser det, men det så mørkt. Vi har også Playstation-rommet. Vi har sett da, og de to klasserommene er der, og så mye som... Hei, hei! Som du ser, så sitter han og... Du lekser, ja, sier vi. Ja. Lekser. Jeg ser yes! Du har kjent som en beautifier-filter til morgenkvisten. Også er utfordringen at du må ha hele lista. Det masse gamer, men også andre ting, sant? Det pause. Jeg litt usikker på hva jeg skal gjøre. Jeg har filmet litt, jeg har filmet veldig mye. Vi har fylt opp vaffel. 400 gig I løpet av de 3 dagene vi har vært der, så... Men igjen da, det jo alltid morsomt å gå rundt og se om folk sitter og spiller. De spiller da fotballspill, de spiller Playstation, og så har man sånn der, ja, hva skal vi si, sånn snakkehjørne, sånn der her da. Hei! Kan jeg ha med folk da på en kjøretur? Og der har jeg hele 6 abonnenter.
Det er så kult, for hver gang jeg får en ny, så skjønner jeg ingenting, for jeg har ingen videoer ute. Men det er veldig gøy, og det er derfor jeg her på YouTube-skolen i dag. Jeg har lurt meg inn her med en gratisbillett, bare for at jeg skal lage mat, og så prøver jeg å høre det folk sier, for da lærer jeg også. Ja, hvordan har timen vært hittil? Timen har vært rå den. Nå jeg ferdig med siste foredrag for i dag. Alle har vært veldig snille. Alle har vært veldig flinke. Alle har skjønt alt. Og nå skal vi ha noe redigering, Q&As og litt workshops og sånn, mens Telenor produserer noen videoer. Så det blir bra. Jeg prøvde meg på CS, som du så på min lille timelapse, og jeg må si at det gikk ikke så veldig bra. Men hun der var litt flinkere enn meg, synes jeg. Det var gøy da, i hvert fall. Det var det. Viktigste. Det er det viktigste. Så nei, jeg skal nok hjem og prøve å trene meg litt i CS da. Det mye bedre å spille CS enn å spille Minecraft, for Minecraft skjønner jeg ikke noe av. Yes, da dagen over for denne gang på YouTube-skolen på House of Nerds. Ellers så håper jeg dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og lik denne videoen her og kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe du lurer på. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, for jeg setter stor pris på det. Så ses vi til neste video, så ja, ha det bra!